rekner ikke med at stemma blir bedre på en kort pause. Men vi prøver i alle fall en time til. Jeg skal bruke litt tid på figur 22, som forklarer funksjonen til et lager. Lager er altså et område der du tar imot produkter. Du kan ha mange ulike produkter du tar imot. Det du kaller bulk. Så rett og slett en samling med produkter du lagrer. Det er bygd opp slik at du kan plukke fra et lager for å håndtere en ordre. Og så står det plassering med å, men da klarer jeg sikkert å oversette. For da, når det er plassert, for eksempel på en transportenhet, så er det klart for utsending. Og den kan være også da ferdig klar til utsending, slik at det bare kommer hente den. Og da ser du at du kan bruke til en kombinasjon av alt. Figuren ser sånn ut. Og da kan vi begynne her. Du har altså, og vanligvis vil du se på dette her hvis du kommer ut på et lager, som er noen sånne plattformer du lever inn på. Og gjerne ofte sånn at du kommer i en lastebil med en riggende inntil, og du kan ha flere etter noe. Du trenger ikke å rigge inntil, det kan godt være sideåpninger på skapet. Så det er ulike skapeutforminger, men du vil altså levere det mot en skranke, så gjør det altså en plattform inne her. Og da blir det altså fraktet inn til et område der blir mottatt for registrering. Kontoret ligger her, så det er ansvaret for alle oppgaven der. Og da kan det være sånn at det er mange ulike produkter som er plassert i samme, det du kaller bulk. Og inne i dette området så finnes det altså alle varene du for eksempel skal plukke ifra. Så her kan det bety det, rett og slett at du har ulike løsninger så du kan hente det. Og jeg husker jeg var hos Asko i Trondheim en gang, der poenget var, du hadde, jeg tror det var 4 etasjer, der de leverer er dagligvare, og det letteste av dagligvare du kan tenke deg er sannsynlig sånn som jeg tenkte, det er dopapir, tørkeruller, alt sånt som er lett. Det skulle være oppe i fjerde. For det er tungt og ligger nede på gulvet, slik at det kviler mot gulvflate og ikke opp på andre gods. Og så kan det da være sånn at det er fordelt rundt om i et område der, så når du har fått opp plasten, så kan det godt være sånn at du lager tidssystem når du plukker ordren her. Når ordren er ferdig, kan det være på en palle, og så blir den plastikk pakket inn. Så det er ikke sånn at det er en firkantet boks du føler, men det kan ikke være sånn at det er ugangsstørrelse. Men det du prøver å få til, sannsynlig, er at da du pakker inn, følger opp den, det skapet som stod der, som nå står her og venter på utfylling. Slik at du klarer å utnytte volumet inn i skapet. Og det betyr at når det er ferdig pakket, så blir det sett klart til utkjøring. Så her står det klar og kan hentes på den perioden. Så shipping docks betyr at det er der de blir tatt ifra lagret, der de står klar, og fraktet inn der. Og da ser de sikkert på en trøkk. I alle fall blir det gjort da. Så det betyr at det vi kaller mottaksområdet er rett og slett der produktet blir levert fysisk. Mest vanlig lastet av en bil. Det kan godt ligge på en kai. Og i gamle dager som jeg snakket om, så var det sånn at de hadde veldig lite lager. Men de hadde også en egen liten kai. Like at når lokalbåten kom fra Bergen med varen, så heiste de inn fra båten. Så det trenger ikke være bil, men det er det mest vanlige. Når varen er levert, så konstaterer han hva tilstand de er. Sjekker om de får den mengden som er bestemt. Og så lagrer de informasjonen når det blir mottatt, i hva slags tilstand, og i hva slags mengde som kommer. Så
Och se att den bara produktiv väck. Hvor den skal plasseres blir så bestemt. Og det som blir antydet da, er at du kan ha behov for å følge opp et ordreplasseringslager, slik at noen går rett dit, men det mest vanlige vil sikkert være at det blir plassert inn på et område og står der klar til å følge opp etter hvert som andre komponenter går tom i ordreplasseringsområdet. Så du er rett og rett etterfølge når det trengs. Men det man gjør da er at du har en informasjon at de stadfester at det er lagt på plass eller at det blir forflyttet dit det, og så betyr det at han skal både si når det skjer og hva hender de er plassert. Nå skal jeg til å lete etter dem. Og hvis det er noen som lurer på om automatiserte lager har sine fordel, så svarer ja, spesielt her. Skal komme et enda til kaffen. Men det betyr da at på lager så sikrer det fremtidig levering. Lager betyr rett og slett at det skal ikke ut nå, det skal brukes senere. Men det betyr at det står lagret uten at du trenger en manuell arbeidsinnsats. Og da er det du kan bruke automatisering, for eksempel. De blir plassert slik at de er tilgjengelige. Og det betyr at du vil ha stort sett et reolsystem, der det er tilgang til reolen fra ulike traséer. Og det er sikkert bare med å sette du har sånne spor i gulvet, så du har rett og slett følt et konstruert spor i gulvet når du er ute og leter etter det. Og så leter du roboten leter. Og ordreplukken betyr rett og slett at den henter lagret som står lagret i ordreplukkingsområdet. Du kan bruke det til å kontrollere om produktet er som forventet. Finne ut hvor mange det er i. Du kan nummerere produktet, så du vet at nummer sånn og sånn kom inn på sånn og sånn dato, i sånn og sånn tilstand. Så når produktet er lagt på plass, at du sier en container, så er de da pakket inn og merket. Og merket betyr ofte med strekkode. Slik at du har en strekkoding og kan følge produktet. Og her kommer RFID inn. Slik at hvis du skal sende et vare som er på vei til kunden, og la oss kalle dette posten, så kan du altså følge varen din på vei dit du skal. Det er ikke alltid lett å vite hva endepunktet er, for at posten har en tendens til å sende det via sentrallager. Og da kan du oppleve det plutselig, synes noen da, at det er raskere å levere et produkt fra Eide via Oslo til Sunnmøre. Men sånn er nå en gang logistikken. Og det vet helt sikkert gode grunner for det gjelder. Men du kan følge produkter altså da, gjennom RFID. Men det betyr at når du plasserer dem, så er de klare for utkjøring. Det er det du kaller en konsolidering. Konstatere at varen er nede, at de rette varen er nede, at de fysisk i den stand de skal ha, at de under flytning ikke endrer seg fysisk. For det er jo det som hovedpoenget med transport, er at du frakter i samme fysisk tilstand fra A til B uten å endre tilstanden. Og derfor kan du si at det er viktig da, å bruke den muligheten til å sjekke de faktiske forholdene. Og utsending betyr rett og slett at du ser en container, så kommer de bare å løfte containeren på plass. Er det på en palle, så betyr det at du skyver det inn i for eksempel et skap på en bil. Eller på rett og slett lasteplan. Eller det kan være en eller annen som kommer og henter deg selv. For alt om det. Og så har du en administrasjon og et kontor som lager oversikten. Og vet hva produktet er på vei til. Og da er vi over i figur 7.3. Der han viser ulike måter
å få til transportopplegg. Og det som er poenget med figur 7.3, kan du studere selv ved en passende anledning. Det er også måten du samler opp produkt, og så sender det over og videre og sprer det ut. Og det er mønstre som kan tenkes på sånn fordeling. Så man bruker ikke tid på det, men det kan være greit at det for eksempel studerer det for egen del. Det står en formel på side 136 som er en kvadratrotsformel. Så det betyr altså at i forhold til hva du har hatt på lagret nå, så øker du antall lagret. Låt oss si du dobler det. Men da dobler ikke du lager innholdet, eller hva mange varer du har på lager. Det som kaller en underproporsjonal vekst. Så låt oss si at du har i utgangspunktet hatt ett lager, og da bestemmer du for å ha fire. Og da er det spørsmålet, hva er kvadratrot i fire på en, som er fire? Jo, det er to. Det betyr at om du har fire lager, så har du bare dobbelt så mange lagregninger på de fire til sammen. Så i forhold til det utgangslagret du har, så er det nå halvparten på alle fire. Du reduserer med 50% på hvert av lagret i forhold til den opprinnelige løsningen. Så hvis du øker lagret, men hvis du bruker en omvei, så betyr det da altså at hvis du går fra fire lager til ett lager, så reduserer du lagermengden til en fjerdedel, men bare halvparten. Så tok du den, så er det kjapp nok. Altså sagt på en annen måte, hvis jeg bestemmer for å gå ifra å redusere lagret til fire til en, så vil jeg ikke da redusere lagret mengde til 25%, men til 50. Det skal være sammenheng av begge veier. Så nye lager betyr at lagret mengde veks, men mindre enn veksten i lagret, altså underproporsjonalt. Så en dobling av lager, for ikke til en dobling av mengden, men bare til en mellom, at å si, nå blir det cirka 6-7-8-20%. Nei, det blir 44. Men da tenker du selv. Så det betyr at når du bygger opp, eller bygger ned lager, så endrer han samtidig hvor mye mengden lagret etter endringen. Spare poeng på det. Det er en god grunn. Og så skisserer boken da ulike måter han kan bygge opp lager på. Vi sier ikke noe særlig mer om det, men det skulle jeg ikke på å stemme denne gangen. Men bare si at når en produsent vurderer å ha et lager, så kan han velge å ha sitt eget lager. Den andre løsningen, som sannsynligvis med mer global logistikk vekster, er det som vil si kontraktslager. Altså du får noen til å lagre på vegne av deg. Og det enkleste er å kalle det tredjepartslogistikk. Du kan da gjøre det til førepartslogistikk, men den skal man komme til enda til senere da. Men det betyr rett og slett at en annen enn produsenten selv, så teker over ansvar for lagret. Altså Oslo Varehotell for Vinmonopolet, for å ta et konkret eksempel. Og så lurer på, hvorfor offentlig lager? Jo, mest sannsynlig så er det fordi det rett og slett ikke er lov til et privat lager. Det er ikke lov for noen å lege ut lagerkapasiteten noen. Det er den offentlige sektoren som eier det. Men da kan du da si, hvorfor veler vi å ha et lager? Jo, det er en strategisk avgjør som blir fattet. Den avgjøren kan være for at du ønsker å ha et lager nær kunden. Det kan være for at du trenger å ha et lager som går til en viktig del av marknaden din. Men det fungerer samtidig som en mulighet til å sjekke materialen. Så det er rett og slett et kontrollsenter. Så har man sagt før at det er en konsolideringspunkt, så du vet at den ordren som er mottatt, og som nå er handsamme i forhold til det som var bedt om i en ordre. Og så er det et mellomlager. Det er på vei fra produsent og ut til kunden, og de får så gjøre på vegen.
mellom. Så litt støtputelager. Og da er det kanskje vært inne på. Men kort sagt, at etterspørselen varierer. La oss bruke tavla. Og skulle opp og stemme. Her er tiden. Produksjon og lager. La oss kalle dette ski. Og for alt jeg vet, så skal det brukes i Falun på VM. Da kan du lage et fast mengde med ski over hele perioden. La oss si 100 par per veka. Kan det høres greit ut? Veke 1, 2, nei, la oss ta 2, 4, 6, da han kommer til februar, 8, så han kommer til VM i Falun, 10, så er VM i Falun slutt, så kommer Holmenkoll renner, og så er det påske. Og det du kan oppleve da er at her, jul er over, så salget er her. Det betyr at det du produserer ikke selv, det går til lager. Og avhengig av hvor mye du bruker da, så bygger du opp ditt lager i denne perioden her. Hvorfor skal du ha det lager klart? Jo, det nærmer seg VM i Falun. Jeg ser at jeg kan selge i alle fall frem til VM starter. Og så kan det godt hende at etterskjøtten feller. Nå ser jeg at jeg har dekket opp ved det lageroppbyggingen her. Det er ekstra salget som kommer der. Og jeg har fremdeles litt igjen til påske kommer. For da ser jeg at jeg får en kort periode tid til å bygge opp igjen. Men jeg må ha ledig, eller ha lagret så mye at jeg dekker påskesalget. Da ser jeg at da klarer jeg med den lageroppbyggingen. Så det er for en støtflute. Det teker høgde for enkelte perioder med høy etterspørsel, og vi bruker den perioden med lågt innkjøp til å bygge opp lagret. Det var en enkel skimodell. Og det tar ikke noe med returlager å gjøre. For returlager betyr at det kommer tilbake varer. Hva kan du gjøre for å unngå retur? Det er selvsagt å ha påsketilbud på ski. Når du ser at du ikke selger nok ski og ikke har tenkt å ta det inn igjen, så gir du eldre folk tilbud om å kjøpe billig ski når påske har begynt. Men det betyr at i denne perioden så står det en hel masse ski lagret. Hva skal det med den skien? Jo, du kan finne ut heldre i den kvaliteten du har. Plukke ut din par og så sjekker du de. Så du... du bruker perioden med dårlig eller lågt salg til å gå inn og kontrollere det produkter du har laget. Stikkprøver, eller hva det måtte være. Så det er den andre. Og det betyr at når det kommer spesielle perioder for spesielle salgsledd hos deg, så betyr det at du har ledig eller har det produktet klar og kan selge. Det kan også være sånn at dette er den mest økonomiske måten å styre produksjonen på. Og da ser du at du må ha lager i den perioden produksjonen er mest effektiv for salget lite. Men du klarer ikke å gjøre produksjonen effektiv med å ta høyde for toppene. Og det har vi tilbake nok vi har snakket før i dag, hvis du ser det. Så heter peak load. I denne perioden her, så har ikke kapasitet til å produsere fullt ut. Nei vel, da produserer jeg det her. Jeg kan ikke produsere her, for kunden er her. Men jeg må også bygge opp den muligheten som ligger her. Jeg kan selvsagt prøve å flytte en del av kunden over dit, og så gi det et sånt januartilbud. Så jeg har den muligheten at jeg tenker høyde for at jeg kommer i en toppsesong her. Men jeg ønsker at de kundene skal kjøpe her. Men jeg får bedre betalt om de kjøper da enn da.
så de får si argumentet for å bygge opp lager her, er ofte høgde for den perioden der, der jeg tjener ekstra godt på å selge produkter. Så hvis jeg ikke selger i fikklovperioden, så må jeg selge billigere. Så det er en avveging du må føre til. Og de får si at dette er den mest økonomiske produksjonen du får. Bygge opp et lager når kunden ikke er villig til å betale for produktet ditt, og så selger du da når de er villige til å betale mye for det. Det har sikkert vært borti da, og opplevd det. Mest sannsynlig er det sånn at i globalt perspektiv så må du bygge opp et lager, for du treffer kunder som etterspør mer enn du kan produsere i perioder, og på den måten så har du det produktet klar til de skal kjøpe det, og du tjener på å selge det. Og det er sannsynligvis om du tjener nok til å overleve. Sånn. Og da kommer vi til det som heter lokalisering. For hvis du husker innledningen, så er altså lokalisering det ene poenget. Før det ble mer omfattende globalisering, sånn som vi kaller det i dag da, så var det sånn at selskapet hadde nasjonale lager. Nå er ikke Europa det store markedet alene. Nå selger de helt andre land. Det betyr at du kan ikke tilby alle land i Europa et nasjonalt lager, og de får det regionale lager. Og hvis det gir ikke 15 sekunder til å tenke på hvor det ligger det regionale markedet for Nord-Europa, og Nord-Europa er da Danmark, Sverige, Finland, Norge og kanskje Island. Og det var gått 15 sekunder, og svaret er stort sett Danmark, og mest sannsynlig København, eller i alle fall Sjælland. Hvorfor er det regionalt senter? Jo, det er lett å nå via sjø, via veg og via luft. Det er lett å finne distribusjonsnett ut over til Sverige, nord til Norge, over til Finland, og om nødvendig til Island. Så det er ingen problem å spre det i Norden når du har et regionalt lager i København. Men mer og mer så er nok lager og delvis styrt om det er koblet til nasjonal markedsføring. Men det betyr at når du kjøper et IKEA-produkt en eller annen plass i Norden, så finner du selvsagt instruksjon på alle nordiske språk. Det er litt traust, for nordmenn skjønner dansk, men svenskeren påstår hårdnakket at de ikke skjønner hverken dansk, men av og til ikke norsk, så det er så hårdnakket på det, så har nok IKEA alle nordiske språk i, som vil si finsk, svensk, dansk, norsk og islandsk. Og jeg skjønner jo godt at Nokia ikke vil stå beinhardt på at i Norden er det nok av et språk, for det er finsk. Jeg kan noen få ord på finsk, men jeg er sikker på at vi kunne ikke fått noen lang samtale på finsk, noen av oss. Ja, kanskje det finnes litt unntak, send inn e-post. Den andre typen lager vi snakker om er sentrallager. Og dermed så har det også et tryggingslager, et ordinær lager, som er tilgjengelig for et større område, og de forserer da gjerne det som du rekner med koster minst. Så er det enkelte kulturskillene som taler for at det er nasjonallager. Men jeg tror de fleste selskap som opererer mot Norden oppfatter en kulturskillene som ikke er spesielt store. Så det vi snakker om her er sannsynligvis ikke Norden i alle fall. Og før vi tenker pause, så må vi gå gjennom figur 8.1. Men det som Gorde foreslår er at ha en etasjes lager. Det betyr ikke at det skal være små en etasjes, men det skal være en etasje. Slik at hvis de er høye,
så har du en trøkk som kan hantera høgden. Men en etasje, så slipper liksom beveger mellom etasjer. La det være rette linje, slik at det går. Vi kaller Kristiansand-løsningen, som er sånn firkant her ute. En etasje. La oss si at det er 4. Rette linje. Og som jeg sa da, en plan over hva som skal være innholdet i de forskjellige komponentene i lagret. Kall det en logisk oppbygging, om du vil. Men da ser det sånn ut. En etasje. Lat varen gå langs en rett linje. Pass på at den materialhåndteringsutstyr du har, det kan for eksempel være en trøkk, er en effektiv løsning du kan bruke. Det kan hende at du ikke automatiserer en del av det, tror du vel det manuell. Ha en oversikt over hva hender de ulike delene finnes. Gjør avstanden mellom lagringsreolene minst mulig. Og det betyr at hvis det er et automatisert system, så passerer bare en trøkk i hver av midtgangen, og det er ikke plass til mellom en. Men det betyr at hvis det kommer en her, og skal inn på samme reolen på den tiden, så må han vente til den har passert. Eller kanskje lettere viser det her. En periode med løs stemme, eller manglende stemme. Her kommer trøkk. T-R-U-C-K. A. Som driver nå og plukker varer fra de to reolene der. Her står trøkk. B og venter. Når den er ferdig å lagre, så svinger den, eller kjører den rett fram, så trøkk B kan komme inn. Så minst mulig plass. En og en trøkk, vil jeg si da, blir svaret på minst mulig plass. Låt oss spole den litt. Så står det noe viktig. Alle disse reolene må være bygd opp slik at du kan bruke hele høgden. Så hvis vi lar oss si at det er en 8 meters høgde, så betyr det at det er vare i alle reoler helt opp under taket i alle 4 i dette tilfellet der. Var det greit? Altså, rette linje, en etasje, minst mulig avstand mellom de, og full utnytting helt til topps i bygningen. Det betyr at minst mulig areal er brukt til transport, og mest mulig areal er brukt til lagring. Og som jeg sier, da kan du automatisere det. Og det er kanskje den største fordelen med et sånt lager som her. Det betyr at du trenger ikke noen person som gjør jobben her. Du leter en robot gjøre det. Det er trygt på alle måter. Det er ingen som blir skadd om noe skjer. Eller for å si det sånn. En robot vil unngå at noe sånn skjer. Det oppstår i alle fall ikke menneskelig svikt. Men det også blir da konklusjonen på lagerkapitlet da. Hvor mange lager skal vi ha? Skal vi for eksempel ha bare et sentrallager? Og så server alle leverandører fra ett lager. Hvis vi vil ha flere lager, hvordan skal vi fordele kundene i forhold til lageret? Og som jeg sa med København, hvor mange produkter skal det være på hvert lager? Det kan godt hende at det ene lageret som ligger langt unna
A-produkt som er veldig liten etterspørsel etter, men du trenger ikke å ha det på et lager som tar av seg hovedtyngden av det. Og da må jeg over til, bare for å spørre om du også har ABC, et fåtal produkt, det er hovedtyngden av det vi gjør. Da vil det finnes en liten gruppe med produkt her, som blir sjelden kjøpt, og så derfor er på et lager, et av få lager du har. Problemet globalt er at det er ikke sikkert du kan ha et lager i alle land. Om du har det, så er det for små til at du kan dekke absolutt alle typer produkter du skal selge da. Vi vet at de ikke trenger å være trygge. Det kan godt hende at de er vanskelig tilgjengelige. Hvis du kommer til Sentralafrika, så kan det gjøre mangel av klimaanlegg. Og du trenger ikke bare lenge i Sentralafrika for å skjønne at det da kan bli litt varmt. Og hvis du kommer til Kina, så kan det godt hende at du får ikke lov å ha ditt eget lager. Hva er det som gjør at du da tviler på om du skal bygge opp lager? Så kan det være at hvis du har manuell innsats, så koster det mye. Om du får kjøpe ditt lager, så har ikke du plass til alt, du mangler areal. Det kan godt hende sånn at landet har et lovverk som gjør at det er vanskelig å gjennomføre opplegget du har tenkt å kjøre. Det du i alle fall er helt sikker på, at det ikke er sikkert alle land har den teknologien du trenger. Så trenger ikke du å være i Jemen for å skjønne at politisk risiko eksisterer over alt. Ukraina er et eksempel. Den politiske risikoen gjør det da at du er litt i tvil om hva du skal gjøre. Og så kan det være sånn at enkelt ikke har sans for utenlandske selskap, og det er de for vanskelig for deg til, altså må du finne en lokal agent som handler på vegne av deg i stedet. Men det man kan si da, før vi trekker pause nummer to, er at lageroppbyggingen vil påvirke den pakkingen du kan gjennomføre. Så hvis vi samler det i tre punkt, så kan du si at det er det som påvirker den lageren strukturen du har, det er lokalt lovverk, vanlig kultur i det landet du er i, og det er tradisjonen som er i det landet du er i. Men det gjør at det er sannsynligvis sånn at du klarer ikke å ta høgde for alle lokale variasjoner i lovverk, i kultur og tradisjoner, så du velger litt sentrallager. Og så server du lokale leverandører gjennom et sentralt lager. Og da er vi over i kapittel 8. Og da trenger i alle fall jeg en liten pust i bakken. Jeg håper at det da kan finne på noe annet.